er med bottenlaus sorg jeg må meddele at vår høgt elska urstattelege, syster, dotter, tante, ven, midtpunkt, humørspreier og stoltheit gikk fredfullt bort i dag tidlig. Hun har vært innlagd de siste 8 dagene før hun reiste videre i dag, skriver han i innlegget. I slutten av april fortalte komiker og samfunnsdebattant Shabana Rehman i et intervju med Se og Hør at hun hadde fått kreft i bukspyttkjertelen, og at sykdommen hadde spredt seg. Kjæresten Petter Simonsen skriver i et innlegg på Facebook at Rehman gikk bort omringet av sine næraste. Jeg er i stor sorg, men kjenner samtidig på enorm takksemd for hvert sekund jeg har hatt sammen med min tvillingsjel og store kjærleik. Et intervju med Aftenposten fortalte hun om hvorleis det var å leve med sykdommen og om livet i rampelyset. Jeg vet ikke om jeg kommer meg ut av 2022. Men jeg har ingen panikkangst, sa hun i intervjuet. Hadde håp Rehman fikk behandling for sykdommen i Tyskland. NRK møtte henne da hun var hjemme en tur i august 2022. Hun og samboeren sa da at de hadde et forsiktig håp. Folk med diagnosen har fått beskjed om at det ikke er mer legene kan gjøre. Jeg har sett mange gi opp. Jeg synes ikke de fortjener det. Det er en djup, menneskelig ting å ha håp. En menneskerett faktisk, og jeg har håp. Det kan jeg ikke springe fra. Det er der, og derfor har jeg bestemt meg for å være åpen om sykdommen, sa hun. Hun hadde akkurat fått vite at hun var tildelt Norsk Pens Åssekypris for 2022 for utøvinga av ytringsfridomen på kreativt og oppsiktsvekkende vis over flere tiår. Utdelinga skjedde i begynninga av september før Rehman skulle tilbake til Tyskland for å få behandling. Det gjorde sterkt inntrykk på henne å få denne prisen. De som har delt han ut er mennesker som har lang erfaring med forfølgde mennesker. Mennesker som kjemper for ytringsfridom. Så når dette styret har valgt ut meg, så vet jeg at dette er gjennomtenkt. De vet hva det kosta, sa Rehman til NRK. I slutten av oktober gjesta hun Lindmo. Der fortalte hun blant annet hvorleis det å brått bli syk endra på hvorleis hun så på ting. Og hvorleis hun midt i krisa fann kjærleiken på nytt. Fikk Fritt Ords pris Shabana Rehman ble født 14. juli 1976 i Karachi i Pakistan. Hun kom til Norge året etter og vokste opp sammen med foreldre og 6 søsken på Holmlia i Oslo. Hun startet som spaltist i VG i 1996. Hun har senere også skrevet for Dagbladet, Aftenposten, Danske Information og Nettavisen. Rehman har bidratt til antologier, skrevet artikkelsamlinger og selvbiografien Blåveis min vei ut av volden, som kom i 2009, der hun blant annet skrev om egne erfaringer med overgrep og vold. En sterk stemme har stilnet. Shabana Rehman forsvarte ytringsfrihet og inkludering helt til det siste, og ofte brukte hun humor. Jeg tror hvis alle innvandrere i Norge går på ski over Grønland, altså på Grønlandsisen, så da må du jo, da er du norske da. Det er sånn det må gjøres. Så fikk hun også priser for åpenheten sin. Shabana Rehman ble tildelt Norsk Pens Åssietiske pris 2022, for sin utøvelse av ytringsfriheten på kreativt og oppsiktsvekkende vis, over flere tiår. Akkurat nå kjenner jeg bare masse følelser av både glede, stolthet, takknemlighet. Shabana Rehman har beriket den norske offentligheten med humor, satire og klokskap i flere tiår, mente juryen. Du må også kunne skrelle en appelsin med polvottene på. Hun vil bli husket også for det berømte løftet av Mulla Krekar. Ja, vi elsker muslimer! Ja, vi elsker muslimer! Omstridt og omdiskutert. Hun opplevde trusler på grunn av meningene sine. Som leder for organisasjonen Født Fri ble det strid rundt henne. Den siste tiden var preget av alvorlig kreftsykdom.
og hun ble oppgitt av det norske helsevesenet. En pengeinnsamling gjorde at hun kunne reise utenlands for behandling. Også her ble hun en sterk stemme som fortalte hvordan det var å være alvorlig syk. Hun fant kjærligheten igjen midt i sykdommen, og hun la aldri skjul på at samlivet med Petter Simonsen på gården hans løftet henne opp.